Jeg hadde så innmari lyst til å løpe New York Marathon, og så visste jeg ikke hvordan jeg skulle melde meg på. Så fikk jeg anbefalt å løpe for noe som het Fred's Team. Og da lærte jeg hvor kjempeflinke amerikanere er til å kombinere store idrettsarrangement med å støtte en god sak. Så da tenkte jeg at det hadde vært morsomt å starte opp i Norge. Da var det veldig naturlig å tenke på Grete Waitz. Ringte til Grete. Og hun var superpositiv med en gang, og det var starten. Da jeg tenkte på Grete, så hadde jeg jo lest i avisen at hun hadde fått kreft. Da var jo egentlig den røde tråden der. Hele clouet med Team Aktiv, det er jo det at friske mennesker gjør noe positivt for egen helse. Sykler, løper, går på ski for aktiv mot kreft, og samtidig bidrar også da til at kreftsyke får en mye bedre hverdag. Veldig enkelt fortalt, så tjener vi penger på fysisk aktivitet for friske mennesker, og så bruker vi pengene på fysisk aktivitet for kreftsyke. Så har vi også ute hos mange bedrifter, faktisk også fått med oss vår første kommune, hvor vi da motiverer alle ansatte til å være mer i fysisk aktivitet, og vi registrerer og loggfører alt det de gjør av aktivitet, og da trener de inn kroner til aktiv mot kreft. Kanskje det som har gledet meg allermest det siste året, er jo når vi også inkluderer pasientene som bruker pusterommene som vi har vært med å etablere. Når de pasientene blir med oss og løper Oslo Marathon, sykler Birken, går stafettbirken på ski. Se den idrettsgleden. Se den gleden av at de mestrer, om det da er en kort distanse, men de er ute der, de er med på en folkefest, de er med på arrangement, de klarer det, selv om de har vært gjennom en tøff behandling. Og de føler seg så mye mer normale, for å si det sånn. Og det er gode dager på jobben.